Så i denne videoen her så har vi litt mer vi skal gjøre. Jeg beklager på forhånd hvis jeg tar og avslutter den litt kort, sånn at vi bare deler det opp litt, sånn at ikke videoen blir så veldig lang. Vi skal i hvert fall finne ut forventninger til x i første omgang. Og det gjøres rett og slett ved en liten integrasjon. Fordi forventninger til x, den regner vi ut ved å integrere fra minus uendelig og opp til uendelig på den funksjonen ganger med x. Der den funksjonen, det er da den sannsynlighetstetthetsfunksjonen til denne sannsynlighetsfordelingen, dx. Og nå kan vi jo forenkle det integrale her, for vi trenger jo ikke å integrere mellom minus uendelig og uendelig, fordi mellom minus uendelig og null, så er det jo uansett null sannsynlighet, så vi trenger ikke å integrere bortover her, fordi der er det jo uansett null areal under grafen, og det gjelder også for alt over 1. Det har også null areal, og tilfører ingenting. Så denne kan vi forenkle til å bare integrere mellom 0 og 1 over x gange funksjon av x, dx. Så da kan vi jo begynne å gjøre stand litt her. Så vi integrerer mellom 0 og 1, og det er over x gange f av x, og f av x på det intervallet som vi skal integrere over, så er jo funksjonen lik 3x i andre. Og her kan vi da ta og sette 3 utenfor. Og så integrerer vi mellom 0 og 1 over x i tredje dx. Da har vi bare ganger den sammen x med x i andre. Så da får vi 3 ganger og den integrerte, eller den antideriverte, av x i tredje. Det er jo 1 fjerdedel gange x i fjerde. Så skal vi evaluere det mellom 0 og 1. Så vi får 3 gange, og i første omgang så har vi 1 fjerdedel gange 1 i, ikke i tredje, men i fjerde, minus 1 fjerdedel gange 0 i fjerde. Og dette blir uansett bare 0, fordi vi ganger det med 0. Så denne trenger vi egentlig ikke å ta med i det hele tatt. Så da kan vi bare gange inn det her. Beklager det, telefon. Så vi ganger inn 3 med 1 fjerdedel, så vi får 3 fjerdedeler. Og det er da forventningsverdien til den stokastiske variabelen x. Og så skal vi også tegne inn forventninger i figuren. Og din forventning blir da 3 fjerdedeler. Det blir sånn cirka her, kanskje. Så vi kan bare lage en linje som går rett opp og ned. Og dette er den verdien vi forventer å få på variabelen x, hvis vi tar et helt vilkårlig utvalg. Så håper du hang med på det. Jeg tror faktisk vi skal ta og viske ut mesteparten av dette. Og så tar vi bare med det viktigste, nettopp at forventningsverdien til x er 3 fjerdedeler. Så har vi litt mer plass å jobbe på. Sånn. Og så kan vi ta og finne median, og median til den stokastiske variabelen er den verdien m, som er sånn at sannsynligheten for at den stokastiske variabelen tar en verdi som er under eller lik m, blir lik en halv. Og det vi kan si da, det er jo at sannsynligheten for at x blir mindre enn eller lik m, er lik en halv. Det er jo integralet fra minus uendelig og opp til m av f av x, dx, blir lik en halv, så vi har en ligning her som har med et bestemt integral å gjøre. Men igjen kan vi jo forenkle det integralet her, fordi vi trenger egentlig ikke å integrere fra minus uendelig, fordi den egentlige funksjonen starter jo fra 0. Det har vi jo definert her, fordi den er jo 0 så lenge x er utenfor det intervallet 0 og 1. Så det vi kan skrive om da, det er at vi integrerer fra 0 og opp til m, av f av x, og f av x er jo 3x i andre på det intervallet. Dx er lik en halv.
Husk at vi skal løse for m, for vi skal finne m som er median i det tilfellet her. Det er m vi er ute etter å finne. Så her kan vi jo rett og slett integrere 3x i andre, som blir x i tredje. Og den skal evalueres mellom 0 og m. Og det skal bli like en halv, og vi er fremdeles ute etter m. Vi kan fortsette bortover her. Så da får vi m i tredje, minus 0 i tredje, og minus 0 i tredje, det tilfører ingenting. Så er vi ute etter m i tredje er like en halv. Så kan vi jo ta tredje rota på begge sider, så vi får m er like tredje rota av en halv. Og det er sånn cirka lik 0,794. Så vi skal også prøve å få tegnet inn den på figuren. Så her hadde vi jo, jeg glemte å skrive en verdi, 3/4. Og nå er vi sånn cirka bort på 0,8, hvis vi avrunder enda litt mer. Og 0,8 det er jo det samme som 4/5, hvis jeg ikke tar helt feil. Og 4/5, det blir litt større enn 3/4 igjen, så den blir sånn cirka her. Jeg kan prøve å skrive inn det, 4/5. Så det vi hadde her da, det var forventningsverdien til x, og det vi hadde i gult, som er veldig lik den grønne fargen, beklager det, det var median. Da tror jeg vi var nesten ferdig med oppgaven her. Da har vi regnet forventninger til x, vi har funnet median, og vi har tegnet inn både forventninger og median på figuren. Da tror jeg bare vi skal ta en liten pause. Bare sånn at videoen ikke blir så veldig lang, og så finner vi variansen til x i neste video.